Elektrik betyr electric. Kraft og ingen hest som dro. Dro en vogn på stålspor. Sporvogn var det navn den fikk. Men i Oslo ble det trikken. Si meg, så du den eller gikk den? Ser du noe som lyser blått? Altså var trikken ikke godt. Trikken, trikken, reddet av gongongen. Ingen har elsket deg ømmere enn jeg. Fra første gang jeg entret ditt stigtrinn i fiskeskinnsko uten voksenfølge og klatret opp den sik-sak-mønstrede grinna ute på hengeren for bedre å kunne ta i øyesyn den by jeg var satt inn i. Til jeg så deg, blåmann min, opprent som vrak i vognparken ved Edmarksgata. Så deg som ulykkelig blodtrykk i jappe. Tida så deg, under gjenoppstanden som modernisert ledtrykk ved århundrets slutt. Dine skinner var det som lærte meg å nyte de parallelle kurvers geometri. Smelte snøen der den rant ned trikkesporet. Juniskumringslyset som la seg over dine stålbånd i Riddervolds gate så sent som i går aftes. Vi trodde sveivhjulet trikkeføreren snurra på var trikkens ratt, men det var det ikke. Trikken fulgte skinnene selv den. Bogstadveien, Holtegata, brolegning, rennestein, kumsluk. Og fortauets alle tildragelser den gang et butikkvindu var et butikkvindu og plakatene gjort av emalje. Smekk, sa de luka der konduktøren tommel med smukk bød fram sine billetter. Fært så bister du ser ut da, var en dame som sa til en funderende niåring på vei opp fra frimerkehandelen i Rosenkransgata. Treøres gult med posthorn, 15-øres oliven med overstempla ved. Snorre Sturlason, skibbruddenes efterlatte, og Peter Dass i rødt fippskjegg der han feira sin 300-årsdag. Vi diskuterte byens flotteste trikkesløyfe, hvilken var det? Den på Skøyen, den i Gamlebyen, den rundt Vippetangens konditori, om da ikke vår egen Ullevål haveby, med tre hvite bjørketrær der i. Vi tok kampetrikken tvers innom byen for å se ishockey på Jordal Lamfri og få russiske autografer. Blåtrikkens trasé rant som elveløp gjennom Oslos gatenett, der fattig og rik, konsul og knekt ble fraktet på flåter av trikk. Som om straumen var for Vesås, var trikken var for Vors. Lasse og Dag, gærningene på skolen, de rappa en jerrykanne bensin som de helt ut fra Adamstuens topp. Tidlig en vårdagsmorgen ga fluidet med tid til å renne i vei før de tente på. Ilden for som en firfoldig jubel ned. Storfuren ikke kunne overlære Hartvig Halvorsen annet at byens egne voksne menner skulle tenne på 180 trikker med bensin og lighter 20 år senere. Så hva skal man si? Sannheten om trikken er at den brenner dårlig, sa Georg Johannessen, og stanser ved Stensgatens holdeplass i dag som på de klinkende melkeflaskers tid, der James Johannessen ikke lenger har skilt på hjørnet og slipper passasjerene av. Da visste vi snart kommer den lyseblå selv til syne. Min far kom alltid hjem med en slik ettermiddagstrikk. Han tok trikken. Har du tatt trikken? Har han, hun, den, det tatt trikken? Har kornet til Bjølsen Valsemølle tatt trikken? Har forfatteren Solstad fra Sandefjord tatt trikken? Har kong Olav den femte av Norge tatt trikken? Det er bare Olav Tryggvason, han som gikk utenpå årene, som ikke tok trikken hjem, må jeg spørre. Finnes det trikker i Honolulu? Nei, men det fantes, trukket av muldyr, slik som på dette postkortet fra 1889. Og jeg spør, er trikken virkelig blå? Når det regner på snøen i Midtrabatten langs Kirkeveiens trikketrasé, og det skumrer i måneden mars, er trikken virkelig blå? Og jeg spør,
Stiger en letthet i lyset, noe som synger fra birkelunden, en tone i strengen, nyss bestrøket av Kjelsås-trikkens pantograf, og jeg spør: finnes det trikker i Sarajevo? Ja, det finnes trikker i Sarajevo, de har hatt sine spor der i 99 år, og jeg spør: hvorfor elsker vi trikken? Hvorfor har vi han med oss hele tida? Fordi den er vår barndomsdyr, fordi den holder eksosen i sjakk, fordi den sier fra hvor den skal, fordi den betyr solidaritet, fordi den minner oss om våre vilkår. Et fornuftig og sårbart vesen i en ufornuftig tid. Et historisk dyr i en historisk svak tid. Noen sier uten trikken hadde Oslo gått opp i liminga. Noen roper, hva skulle Teresegat blitt uten trikk? Noen hvisker, trikken er et øye som går på skinner. Noen nynner i juni kveld, trikken er grønn i regnvær og brun i vintervær og blå i sommervær. Så kaldt